Denne helgen her tenkte jeg at mamma kunne vlogge for dere, så nå skal jeg bare gå og finne henne. Jeg har ikke spurt henne enda. Mamma! Janne! Hvor er du? Hva? Vil du vlogge for meg denne helgen? Ok. Han er på. Er han på? Hvordan er det jeg gjør det? Må jeg gjøre sånn? Ja. Jeg tror jeg må ha denne der på. Denne der holderen. Ja, det kan du fikse. Ja, kanskje du fikser det først. Ja. Jeg kan ikke gå og holde sånn. Ja, da har jeg påtatt meg å vlogge for Carina i dag. I dag er det lørdag. Og nå skal dere få se hva helvete det er å være mamma Talling noen ganger. Noe av det verste jeg vet, det er rot. Og det er så utfordrende. For pappa Talling er jo en arbeidskar og liker å ha prosjekter og en samler av utenlike. Han kjøper og kjøper og kjøper, men kaster aldri. Nå er han på et prosjekt på bryggen våres, som krever masse innsats og tid. Og da flyter alt her hjemme. Så nå står jeg i garasjen og skal ta og liksom finne frem hagemøbler og hageputer. Og så går jeg opp på loftet der som hageputene er, bare for å finne 4 sekker med puter som jeg bare kastet i fjor. De har han tatt opp på loftet igjen. Så her er da garasjen til pappa Talling. Så her ser dere hvor jævlig det ser ut, sant? Hvordan tror dere det er å leve med dette her? Jeg blir altså så frustrert. Jeg vil helst ikke inn i denne garasjen. Her er bilprosjekt, sant? Sommerbilen. Her er den bilen som man bare må ha, men som vi aldri bruker. Den står bare på pynt. Og her er da, sant? Sånn som står her, fordi etter han holder på med prosjekt på bryggen. Og da skal det jobbes her, og da skal det samles opp. Så må jeg da bære opp alle disse her putene. Men det er ikke lett. For her står det båt nummer 4 som vi eier. Og masse dekk. Sant? Se på dette her. Åh. God. Ikke noe god start på lørdagen. Og se hvor jævlig med dritt vi har i garasjen, altså. Ja. Stine og Carina flytter ut av huset. Så flytter jeg fra denne svære eneboligen med den svære hagen med 4 terrasser og masse dritt. Alt skal tømmes. Jeg skal leve det enkle liv i en enkel, liten, lite hus ved sjøen. Med minst mulig ting og tang. Så håper jeg at Mats klarer å kaste tingene sine og bli med på lasset. Nei, men nå må jeg jobbe. Ja, hvordan, jeg er jo ikke helt dreven i dette her. Hvordan er jeg tar nå? Ja, da har jeg holdt på i 2 timer. Jeg innser at jeg kommer til å bruke hele helgen på å gjøre klar uteplassene våre. Men at jeg må inn i dag og kjøpe inn litt sånn belysning og noen nye puter og sånt. For å gjøre det fint. Så da får jeg reise inn på Klass Olsson og ruste og litt sånn der. Sånn at jeg kan gjøre det ferdig i morgen. Ja, da har jeg vært og handlet. Jeg klager på at Mats bare hamstrer og hamstrer og hamstrer, og så går jeg og handler selv. Men forskjellen, det er at jeg kaster litt nye puter, og litt lys. Ja, sånne som vi skal ha under blomsterkassene. Da måtte jeg ta en pause i utarbeidet. Der er det, skal se. Der jeg skal se. Ikke der. Da måtte jeg ta en pause i utarbeidet. For nå er det å gjøre seg klar til strilasløyfo. Det er da... Nei, bare bedre lyset.
Det er da et krafttak mot kreft, og et lokalt initiativ fra en som heter Benjamin Torsvik her på Sotra. Og han skal da gå en veldig bratt stigning opp til Liatårnet 15 ganger i dag. Han begynte klokken 6. Det tar liksom en time hvis du er veldig sprek opp og ned. Og nå er klokken 2, så han går nå da sin 8. tur i dag, og skal gå den 9. turen klokken 3 med familien Talling. Og dette her var det jo liksom Benjamin som spurte Karina om å bli med på oss, og om hun kunne få med seg familien sin. Men Karina, hun har feiget ut. Karina? Ja? Nå forteller jeg historien på vloggen her. Åpne opp. Vi bringer dere. Ja, hallo. Du, Karina? Jeg har fukket opp håret mitt. Hva var dette her med? Jeg skal på visning. Du skal på visning? Du hadde ikke tenkt... Det var ikke jeg som bestemte tiden. Du hadde ikke tenkt å gå uansett. Jo, det hadde jeg vel. Nei. Benjamin, hvis du ser dette, det hadde jeg vel. Hadde du det? Jeg har til og med trent meg opp, jeg. Ja, du har faktisk gått en tur i det siste. Familien Talling, vi stiller opp alle utenom Karina. Ja. Og så blir kjæresten til Stina Kristoffer, han er stand-in. Ja, han har jo basically erstattet meg i dette huset, så... Jeg har takeover i dag. Ser hun på noe? Hun kommer til å se dette her. Ja, hvis du ser dette her, Karina. Du arrangerer en fjelltur, og så er ikke du med å gå en gang. Og så får du Janne til å filme turen. Men hun har ikke arrangert, det er Benjamin som arrangerer. Ja, hun som sa ja. Og her er alle andre. Ja. Det er en god sak, da. Mats vipser for en god sak. Ja, da er vi i gang. Benjamin leder an på tur nummer 9. Benjamin, jeg vlogger for Karina, skjønner du? Nei, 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 det går fint. Nei, nei, nei. Karina er ikke her, det er helt riktig. Nei, nei, gutta de drar ifra. Stina, hun... Klager litt. Ja, no shit. Det er bratt oppover her da. Her har vi Benjamin som nummer 2, og så er det sponsorene og familien Talling. Har du en hilsen til Karina, Benjamin? Ja, vet du hva? Jeg ser på Mats at jeg tror han sliter litt. Altså. Ja. Nærmer vi oss mål. Liatårnet. Du er kjempeflink. Imponerende! Helt fantastisk! Ja, vi er på vei ned igjen. Her er litt sånn silent moment for mor. Det er så fint her. Nå har vi bakgrunnen. Og så var det å ta av da. Ja. Nå står vi her i finværet. Hei, bloggen! Da har vi kommet hjem. Det var faktisk en utrolig deilig tur. Tok noen timer før vi ble noe sittende, og batteriet gikk ut på denne her kameraet. Så nå har jeg fått tatt meg en dusj. Karina, hun har reist til byen på visning. Det blir spennende. Og så er det da å gjøre det som en mor alltid gjør. Klesvask og rydding. Ja. Åh. Henge opp klær. Ja. Og der ser du hva som møter mor Talling på badet. Her har da Karina vært. Og Stina og Kristoffer. Og det ligger jo bare strødd. Ja, her har Karina plukket ut av Naked-pakken som hun fikk i dag. Hva gjør vi med dette her? Det er bare meg som rydder. Hvis jeg bare lar det ligge sånn, så har de plutselig i hverken klær eller håndklær igjen. Det som er problemet da, det er at de tar håndklær til meg og Mats oppe. Og så når Karina er tom for truser, så forsyner hun seg av mine. Nå skal vi se hvordan det ser ut på rommet til Karina forresten. Payback time, Karina. Hun har da... rom her i enden. Jeg vet at hun har vist dere når hun har ryddet. Her er det da utslått sovesofa med rene klær som jeg har lagt inn. For de må hun legge på plass selv hvis det noen gang skjer. Her er det faktisk ikke så ille. Det er liksom bare 4-5 flasker.
Åja, oh, der var en tom flaske til, ja. Og der var en. Her skulle det vært et skap så det hang klær. Men hun liker ikke å ha klærene hengende. Så da ligger de heller på sofaen da. Nice. Jeg er ikke så god på dette. Oh god. Ok. Ser vi noe? Rommet til Karina ser jævlig ut, men hun får ikke rote resten av huset. Så derfor så rydder jeg i hvert fall her, og så putter jeg tingene tilbake på Karinas rom, og så får hun bare ha det så rotet og så hun vil. Jeg vil ha det ryddig. Ser dere, det er ikke så gøy å være voksen. Derfor er jeg faktisk veldig glad for at Karina er på visning i dag. Jeg håper at de får den leiligheten. Ja, forresten så var jo, ringte Karina meg og var ganske fornærmet over at jeg hadde sagt på livestreamen på den her krafttak mot kreft, den her stilasløyfo som vi gikk, at Karina feiget ut og ikke var med. Ja, jeg håpte jo å få med meg hele familien da, for Karina var jo egentlig initiativtaker til dette her, men hun feiget ut i dag. Altså, hun skulle på visning i dag, så det er jo en god unnskyldning da, men jeg tror ikke egentlig hun hadde så veldig lyst, fordi at hun har lyst til å støtte kreftsaken, men akkurat det å gå på tur helt til toppen av Liatårnet, det har ikke hun gjort før, så det tror jeg hun kvidde seg litt for. Så det kom noe litt beleilig, tenker jeg da, at den visningen kom, men hun bar meg si på vloggen at hun feiget ikke ut, hun måtte på en visning. Ja, da er det på tide å spise litt, sant Stina? Jo. Og Stina, du har jo blitt en ekspert på dette her. Jeg er sushi-kokken. Du er sushi-kokken. Made by Stina Talling. Åh, nå må vi høre når Stina spiser sushi. Det er ganske rare lyder. Mm. Åh, det er så godt! Ja, da var sushien til Stina ryddet. Oppvaskmaskinen står på. Klokken er passert 8:30 på lørdagskveld. Synes jeg har fått utrettet veldig mye denne lørdagen. Hatt en fin dag. Det er litt kaldt, men det er noe sol. Og nå synes jeg at jeg fortjener å ta kveld og sette meg ned med et glass rødvin. Sammen med min kjære mann, pappa til hus, Karina. Jeg avslutter bloggen. Hva skal vi se på? Kompani Lauritsen. Kompani Lauritsen. Jeg er solbrent. Solbrent? Ja. Ja. Så altså, da sier vi skål, og så avslutter vi bloggen. Hva? Og så ser jeg alltid opp der, men vi skal vel se inn i kamera. Sånn, ja. Ja. Da er takeoveren til mamma Talling slutt. Irriterer hun? Da er takeoveren slutt. Håper du ble fornøyd med noe av det, Karina. Nei, hva skal vi si? Takk for i dag! Vi ses igjen! Og så får jeg aldri av her. Oi! Hva da?